Jeg pleier å si en glad Jesus, så burde det være naturlig at han var glad også i jødene. Det er uatskillig. Men nå skal Herren styrke deg. Nå skal du få ordet. Bare takke deg, Herre, for du styrker Kjell. Takk for den vekkerrøsten han er. Takk for den fastheten han viser i åndskampen. Du styrker både han og Bjørg underbart, og la de få kjenne, Herre, de mektige, evige armer de løfter og de bærer. Du har Bjørg, Herre, der borte i Fredrikstad, styrker henne, og så får Kjell kjenne de evige armer de løfter han i denne stunden. Amen. Gud velsigne deg, Kjell. Tusen takk. Ja, hvorfor står jeg her? Jo, det skyldes at det skulle være et politisk møte, og så ble det ikke noe av det, og så fikk jeg en telefon fra Gordon, som spurte meg om jeg kunne stille opp her, og sånn som jeg sa da, jeg pleier stort sett å si ja. Og så fant jeg ut at jeg vil på en måte bare vise de ting ved Midtøstens situasjon som jeg legger vekt på, og kanskje det kan være til hjelp for dere. Og da har jeg satt opp bilder også, så dere kan huske det, ikke bare verbalt, men også... Der er vi, ja. En historisk oversikt over Midtøsten-konflikten, det er nødvendig. Og vi må ha kjennskap til internasjonal lov for å kunne vite om det er brudd på internasjonal lov. Og så må vi, fordi det er veldig mye løgn ute og går på når det gjelder disse punktene, vi må kunne litt om befolkningen, urbefolkningen. FNs rolle er satt opp der. Islam må vi komme innom. Terrorisme. Jerusalem, dagens situasjon med okkupasjon og antisemitisme. Så du kan si at hver av de punktene her kan vi skrive bøker på i hvert fall 100 sider om. Så det er et stort tema. En forutsetning for å kunne løse nasjonale konflikter mellom nasjoner, det er jo at man må erkjenne og akseptere grunnleggende historiske og folkerettslige fakta. Det er jo en, jeg håper å si, hvis ikke du har det som grunnmur for diskusjonen, så blir det ikke noe, da er alt forgjeves, og det, etter min mening så er det et av hovedproblemene. Man fornekter og avviser det som er grunnleggende sannhet, da. Ja, vi må jo nesten ned på dette nivået her. I dag så forkynnes det jo til og med fra høyeste hold at Palestina var, urbefolkningen der var palestinere, altså ikke jøder. Men det bodde jøder i Kanaan for over 3500 år siden. Og det er 3000 år siden David etablerte Jerusalem som landets hovedstad. Og så vet vi alle at Jerusalem ble lagt i ruiner av Titus i år 70. Dette er ting vi har hørt om når vi har vært på Masada. Og så var det et lokalt opprør noen år senere. Jødisk opprør som ble slått tilbake av keiser Hadrian. Og Hadrian, han var så ergerlig på jøder at han forandret da navnet Kanaan og satte det Palestina. Alt som hadde med jøder, det skulle bort. Og så har jøder nå da levd i diaspora i, ja, vi kan vel si alle land i verden nå i 2000 år. Men de har alltid hatt, når de har hilst på høytidlig samling neste år i Jerusalem. Så de har hatt denne drømmen. Noen ord om sionistbevegelsen. Den ble grunnlagt av Theodor Herzl.
Han var en østerriksk jøde, han var egentlig utdannet jurist, men han var mye journalist og forfatter. Og så ble han overbevist om fra den Dreyfus-saken som da foregikk i Paris, at folk ble forfulgt bare fordi de var jøder. Altså Dreyfus, han var en artillerioffiser som ble dømt for spionasje til Tyskland. Man mente at han hadde gitt den tyske ambassaden i Paris hemmelige opplysninger om forsvaret. Og han ble dømt til 10 års fengsel på Djeveløya. Og så mens han satt der, så var det nok noen som begynte å tvile på om den dommen var rettferdig. Og så ble det en ny rettsak uten at Dreyfus kom hjem, og den bare stadfestet at han var skyldig. Men så ble det enda en rettsak, og man fant at det var en fransk offiser som var den skyldige. Men hele det franske offiserskorpset, de hadde gått sammen om å beskytte denne franskmannen da, som var den skyldige. Så det endte med at Dreyfus ble frikjent, men han fikk ikke 5 år i oppreisning. Og han kjempet under Første verdenskrig for Frankrike. Og når Dreyfus satte seg inn i den problemstillingen, og de samtidig svære forfølgelsene mot jøder i Europa, så ble han overbevist om at jødene måtte ha et nasjonalt hjem. Og det var ikke alle jøder som var enige i det, for de syntes de hadde det veldig bra, så å flytte på seg til et ukjent sted, så han fikk ikke generell støtte. Og det var snakk om eventuelt Argentina, at de kunne få et område der, et område i Øst-Afrika, da ble Uganda nevnt, som mulige land altså for det jødiske folket. Men Herzl, han gikk da for Israel. Og så har vi det ottomanske riket. Her ser dere et kjemperike. Det varte i 400 år. Til 1917. Alt det grønne der er altså da det tyrkisk-ottomanske riket. Det gikk til grunne under, eller i løpet av Første verdenskrig. Og så skulle de frigjort områdene da, fra dette kjemperiket i Midtøsten, de skulle da fordeles. Og det var generell enighet om at disse områdene da skulle bli selvstendige stater. De skulle ikke bli kolonier under kolonimaktene. De skulle bli selvstendige stater. Og så hopp over den linja, så ser du nesten alt sammen gikk til araberne. 96% gikk da til arabere. 2 ganger under konferansen er det sagt at det er 21 arabiske land. Jeg har skrevet 2, det er 22. Jeg vet ikke om dere er feil eller jeg er feil. Og så er det 57 muslimske land. Og så, jeg håper å si, holdt fast i stolen. Altså det arabiske landområdet er ca. 600 ganger så stort som det israelske. Det er jo alldeles enormt. Så da skjønner man at det er ikke det geografiske området de kjemper for de har mer enn nok landområder. Og så kom Balfour-erklæringen i november 1917 på slutten av krigen. Og dette er sitat da fra Balfour-erklæringen. Den britiske regjering ser med velvilje på etableringen i Palestina av et nasjonalhjem for det jødiske folket, og vil gjøre, altså den britiske regjering, vil gjøre sitt ytterste, og sitat, de største anstrengelser for å oppnå dette målet. Og så står det der også at de betrakter spørsmålet om jøder utenfor Palestina, altså de diasporaen,
som en viktighet for hele verden, og vi forstår at jødene har et historisk krav. Altså, de erkjenner at jødene har et historisk krav til et nasjonalt hjem i sitt gamle land. Og dette hjem skulle da bli en jødisk stat når forholdene lå til rette. Det er vel ganske lenge siden jeg hørte Kåre Willoch på TV, og da understreket han veldig at det skulle bli et hjem, men ikke en stat. Men det lå i forutsetningen at det jo skulle bli, håper jeg, en nasjonal stat. Men det skulle ikke bli et hjem for enkeltindivider, det skulle jo bli et hjem for hele det jødiske folket. Ja, på den tiden var det 14 millioner jøder, regnet man med, og Balfour mente at dette Palestina da skulle bli hjemland for alle disse menneskene. Og så er det veldig viktig. Araberne fikk ingen nasjonal råderett i det som er definert som Palestina, ifølge Balfour-erklæringen. Og USAs president har også gått inn med lover å etablere en jødisk stat i USA, slik at den forpliktelsen tilhører forfatningen i USA, at jødene har rett på dette området. Dette er en liten parentes, men bare tar med. I fredskonferansen etter Første verdenskrig, så emiren Faisal, da, som vel ble første konge i Irak, han anerkjente at jødene hadde historiske rettigheter til Palestina. Og han signerte det som en innrømmelse. Så det er også et historisk dokument, da. Ja, og dette her er veldig viktig at dere har kunnskap om, fordi det er ikke det som kommer fram i norske media. Altså, det er tre internasjonale vedtak som danner selve det altså juridiske grunnlaget for staten Israel. Det ene er San Remo-vedtaket fra 1920, og så er det Folkeforbundet to år senere. Og det som vi må forstå er at mandatet for Palestina-mandatet, det ble opprettet kun for én funksjon, at staten Israel skulle etableres. Det hadde ingen annen oppgave. Og så en overenskomst mellom Frankrike og England om de definerte grensene for dette området som de da kalte Palestina. England styrte det palestinske mandatet, og Frankrike det syriske. Hvis vi ser på dette kartet her, så er det som verdenssamfunnet i San Remo sa skulle bli jødenes nasjonalhjem. Og England påtok seg ansvaret for at det skulle skje. Og i motsetning til Balfour-erklæringen er altså San Remo-vedtaket bindende internasjonal lov, og er det fortsatt. Juridisk eiendomsrett til hele Palestina ble dermed overført til det jødiske folk og ikke til noen andre folkeslag. Ikke til noen andre folkeslag. Og dette vedtaket er stiftelsesdokument for staten Israel. Suverenitet over Palestina, det er det bare jøder som har. Andre folkeslag, de hadde sivile og religiøse rettigheter, men ingen nasjonale rettigheter. Og i mandatteksten så står det at man skulle stimulere immigrasjon av jøder til Palestina.
Det skulle opprettes close settlement, som betyr tett bebyggelse. Tett jødisk bebyggelse. Ja, og britene hadde ansvar for at dette her skulle bli en fremtidig jødisk stat. Og i mandatet så står det at ingenting av det som da defineres som Palestina kan overgis, bortleies eller på noen som helst måte settes under kontroll av en fremmed makt. Så det er veldig klare forpliktelser. Og så må jeg, for å forstå situasjonen da, så må vi ha kjennskap til det jeg kaller Englandsvik. Og det har jo fått enorme konsekvenser. I 1921 så satt Churchill i Kairo, og så inngikk han en avtale da, at alt land øst for Jordanelven da, og det visste jeg ikke, det fikk jeg først vite for noen uker siden, at det skulle være midlertidig. Altså, det vi kan kalle Øst-Palestina, det skulle overgis midlertidig. Og dette området ble da kalt Transjordanien. Og dette stred da mot artikkel 5 i mandatteksten, som sier at du har ikke lov til å gjøre det. Og under Sanremo-kartet så inngikk Golan i det palestinske mandat og ikke i det syriske, men der presset da Frankrike, så Golan ble avgitt til det palestinske mandat. Og så kom det en hvitbok fra Churchill som omskrev hele mandatteksten, og det hadde jo ingen lov til, hadde ingen rettigheter. Og Transjordanien ble da kalt et emirat, og det var da far til kong Hussein, Abdullah, som var den første emir der. Og i 1946 så ble dette Transjordanien-emiratet til staten Jordan. Og det tilhører da noen år før ble det da kalt Palestina, som skulle bli et nasjonalt hjem for jøder. Men i grunnloven til Jordan så står det at jøder har ikke lov til å bo der, ikke lov til å eie der. Så altså alt er snudd på hodet. Og så ga England også araberne i Vest-Palestina, det som er vest for Jordanelven da, de fikk de samme rettigheter som jødene. Og hvis vi da eventuelt skal prøve å forklare, det er sikkert veldig mange årsaker som ligger bak her. Men på den tiden så begynte det jo å komme olje i araberstatene. Og engelskmennene ville vel være med på handel og tjene penger. Og da ble Israel salderingsposten. Så her ser dere da 77% av det som Sanremo-vedtaket sier skulle være et nasjonalhjem for jøder, det ble gitt til araberne. Men på vent da, midlertidig. Men i dag så er det umulig å snu noe rundt på det. Men det jeg sier nå, det tror jeg ikke noen som går på norsk skole får kjennskap til. Så derfor lær dere dette her, altså Palestina bestod av et stort område, og hele østre del, som var ca. 77%, det ble avgitt ulovlig til araberne. Så engelskmenn har et kjempeansvar. For dette er ekstremt viktig å forstå, altså. Og jeg har en sånn til. England gjorde nemlig de var jo en svær kolonimakt. De styrte dette mandatet som en koloni,
som de kunne gjøre hva de ville med, og ikke som et mandat med forpliktelser. Og så ble arabere prioritert, og noe av det som jo er ja, besynderlig og veldig alvorlig, det er at de satte kvoter for hvor mange jøder som kunne komme årlig til Palestina. Altså i mandatteksten så stod det at de skulle stimulere jødisk innvandring. Og så endte det med at de satte kvoter og veldig lave kvoter. Og så hadde de ingen, dette skriver John Peters i From Time Immemorial, de hadde ingen kontroll med hvor mange ikke-jøder som immigrerte til Palestina. Fordi altså, den illegale immigrasjon av ikke-jøder, det er vel der vi jeg håper å si, finner de fleste som vi i dag heter palestinere. Jeg var med Gordon til Israel i 2014, og da besøkte vi en interneringsleir for jøder i Israel. Altså de jødene som hadde klart å komme til Israel, tok engelskmenn og dyttet i interneringsleirer. Og de bygde jo også interneringsleirer på Kypros. Jeg husker en gang skrev en avisartikkel at samtlige stortingspolitikere burde ha kjennskap til skipet Struma. Struma var et skip som kom fra Romania med nesten 800 jødiske flyktninger ombord. Så kom det til Palestina, og engelskmennene hindret det å legge til land. Så det lå og drev der, og så til slutt så ble det torpedert, og så var det en som overlevde, som kunne fortelle oss dette. Alle de andre døde. Ingen vet hvor den torpedoen kom fra, Russland eller England eller Tyrkia. Exodus har jeg skrevet opp der, det er jo da etter at Israel ja, når engelskmennene på en måte begynte å skjønne at noen nærmet seg slutten. Exodus var et skip som kom fra Marseille med 4500 jøder ombord. Altså, da kan vi bruke uttrykket sild i tønne. Og det ble også nektet adgang. Og så endte det med at det ble overført til Kypros, og de 4500 de ble da plassert på tre båter som ble sendt tilbake til Marseille, der hvor Exodus kom fra, og der ble de nektet å gå i land, og så endte det med at de, det var vel Hamburg, altså det endte med at de flyktningene som hadde karret seg dit ned under store anstrengelser til havnet i Tyskland, det landet de flyktet fra. Og det antageligvis, da var verdensopinionen veldig hard mot engelskmennene, og da skjønte de at de ikke klarte å styre mandatet lenger. Og landet skulle, altså Vest-Palestina, Israel, eller Palestina, det skulle fordeles plutselig etter folketallet. Først var det bare jøder, og så fikk også araberne de samme nasjonale rettigheter, og til slutt så ble det altså folketallet som avgjorde det, så England har jo sviktet veldig. Her er det var et bilde fra Google. Her ser dere en båt som er overlastet. Og det samme ser dere der. Ja, og så, dette her skulle være en personlig betraktning av Midtøsten-konflikten. Jeg har vært nede ved Knesset og sett den kjempestore lysestaken som England har gitt til jødene. Men jeg sier til meg selv at den lysestaken kan aldri
gjøre godt for hva England har gjort mot jødene I denne kritiske fasen. Altså. Og jeg stilte jo et spørsmål når vi var I den interneringsleiren der nede. Og da ble han jøden, han ble liksom, går han å være så dum, virket det sånn. Har den engelske kongefamilie beklaget noe av dette da, sa jeg. Og da, nei, det... Men nå har jo Wilhelm vært der nede, så kanskje ting snur. Ja. Dette ble altså definert av Folkeforbundet som Palestina. De skulle stimulere jødisk innvandring og oppmuntre til tett bosetting av jøder. Ja, det har jeg på en måte allerede vært innom. Der på Evian. Hitler hadde jo begynt sine voldsomme forfølgelser av jøder I Europa. Og president Roosevelt I Amerika, han skjønte at vi må samles og snakke om det der problemet, og så ble det en konferanse I en by som heter Evian I Frankrike, og det var I sommeren 38. Der har jeg skrevet, det sto på Google, men jeg har funnet ut etterpå, at det eneste landet som sa de kunne ta imot jødiske flyktninger, det var den Dominikanske republikk, og muligens Guatemala, men det har jeg ikke fått sjekket. Alle de andre 30 nasjonene, de sa de kunne ikke ta imot jødiske flyktninger, og vi nordmenn, vi var ikke flinke. Vi skjelnet veldig mellom politiske flyktninger og jødiske flyktninger. Politiske flyktninger, de tok vi imot, men så fort det var en jøde, så fant vi på alle mulige unnskyldninger. Slik at her har du et kjempeproblem, altså, med krysstannatt og drap og... Og de hadde fått stemplet jodd I passet sitt. Det var det Schweiz og Sverige som hadde fått tvunget gjennom, og de ble statsløse. Men England ville ikke ta noen, og de ville heller ikke tillate økt innvandring til Palestina under den konferansen. Og, Hitler han presset dem. Dere må ta imot, dere kan være så god ta imot. Vi vil bli kvitt disse. Og så var det ingen nasjon, bortsett fra den ene eller de to jeg nevnte. Og det førte til at Hitler forsto at om han utryddet alle jødene, så ville han ikke møte noen motstand. Han kunne ikke bli kvitt jødeproblemet ved å eksportere det til andre nasjoner, når alle andre nasjoner sa nei. Og så ble løsningen at man måtte gjøre det på europeisk jord. Og så satt han I gang den systematiske industrialiserte massemyrderiene. Ja, klokka går. Dere orker mer. Fredsforhandlinger. Ja, jeg har vært litt snill, men araberne har startet 3 store kriger mot Israel. 1948, rett etter at Israel ble etablert, I 1967, seksdagerskrigen, og 1973, Yom Kippur. Men de later som de ønsker fred. Og så I en eller annen merkelig måte, så mener da vestlige medier akkurat det samme. At de ønsker fred. Men de skaper jo terror og intifada. Og så har jeg med et sitat der fra Kong Hussein, fordi det egentlig veldig viktig. Han sier det kriminelt hvordan det arabiske lederskapet har behandlet flyktningene. Men hvis du spør norske aviser og sånn, så sier de at det Israel som har... som ansvarer for den dårlige behandlingen av flyktningene. Kong Hussein sier at det det arabiske lederskapet.
Ja. Det blir fred den dagen araberne legger ned sine våpen, men legger Israel ned sine våpen, så er det utslettet neste dag. Det er vel den brutale fakta. Det er et bilde til. Her ser det alt det gule der, det er altså FNs forslag til å dele Vestpalestina etter at 77% var avgitt, altså 23% tilbake av Palestina-mandatet. Og situasjonen i dag er at jødene slåss liv av seg for å kunne beholde 12% av det som var lovt dem i 1917, 18 og 20. Og så hvis du ser på et sånn kart som det, en sånn enklave omgitt av fiender, jeg håper å si rundt seg hele veien, det har jo ikke livets rett. Det kan jo ikke overleve. Men det at FN da foreslår en sånn oppdeling, det er da mot gjeldende folkerett. De har ikke lov til å dele opp landet. Og hele FN, mange setter FN veldig høyt, de gjør noe totalt ulovlig når de kommer med en sånn delingsplan. Men Israel, de er alltid på grensen sånn for survival, så de aksepterte det, men araberne sa nei. Og da kan du lese Trygve Lies bok, var det 70 år for freden, eller hva den heter, og fortelle hvordan de arabiske lederne, hvor rasende de var på at Israel, jødene, skulle få en stat. Ja. Alt det blå der er Israel da. Og så har de avgitt land for peace. Men de kan avgi så mye land de får, men de får aldri peace. Ja. Ordet Palestina er et geografisk område, slik som Skandinavia. Det har aldri vært benyttet som en nasjonal betegnelse. Og palestiner som folk har aldri eksistert tidligere. Men altså hele FN-systemet og til og med internasjonale domstolen i Haag bruker da ordet Palestina som en nasjonalitetsbetegnelse. Og det er ikke engang et arabisk ord. Og vi vet alle at det var Arafat som oppfant ordet palestiner. Ja, nå så hopper jeg til neste punkt da. Vi hører at jødene har stjålet land fra urbefolkningen. Men faktum er at landet ble kjøpt av eiere, landeiere som bodde vesentlig i Damaskus, Beirut og Kairo. Og salget ble ofte formidlet av arabiske eiendomsmeglere, så de gikk riktig for seg. Og Rothschild-familien bidro vesentlig til å skaffe kjøpesummen. Så det er totalt uriktig at jøder har røvet land, altså. Det er ikke riktig. Og Ben Gurion har sagt at for all del, vi må ikke kjøpe jord der feller, altså slike utfattige arabiske jordarbeidere holdt til. Men i dag er det nok slik at hvis det er et eller annet område i Jerusalem som en araber eier, så kan han nok ikke selge det, for da er ikke sikkert han lever så lenge. Ja, hvem er palestinerne? Jeg skriver litt om, og når jeg skriver at Palestina var veldig tynt befolket på sånn 1880-tallet, så er det alltid noen besserwissere som protesterer, men det var veldig tynt befolket, og
engelske statsansatte de skrev at Palestina hadde et problem med at det ikke var befolkning der. Det bodde så få. Vi har vitner, Mark Twain, han var i 1867, han var der red rundt, og han fant omtrent ikke mennesker. Han kunne se noen hus som var forlatt, og dørene hang og slang på noen hengsler. Og så Elin, som var her i, fremme her i går, hun har skrevet en bok om den norske presten, Frimann Koren, som besøkte Israel i 1881, og jeg leste den boka. Han reiste på hesterygg, og et sted så kom han ut i skikkelig sånn gjørme, malaria-gjørme, og hadde hesten snublet ved henne, så regnet han med at han ikke hadde overlevd. Og et annet sted i boka så står det om fire arabere som var i ferd med å dra et esel opp av gjørma. Så det var sumper og malaria, og det var veldig mangelfull befolkning da. Og jeg skrev på nettet for ikke så lenge siden at landet lå brakk med malaria og sumper, og da er det en som protesterer veldig at jeg bare lyver. Ja. Så altså, det var ingen stor befolkning i Palestina, urbefolkning, la meg si sånn rundt 1900. Det var veldig tynt befolket. Og så begynte jo de første aliyah, som det heter, altså innvandring av jøder til Palestina. Og da var det mye forfølgelse i Russland, og de satt i gang da og dyrket opp jorda, og når de dyrket opp og fikk fruktbar jord, så trengte de eller så kunne de skaffe arbeid til andre som kom ridende på sine kameler, slik at det førte til en betydelig innvandring av ikke-jøder. Og man regner med at for hver jøde som kom her, så kom det samtidig 10 arabere. Slik at altså det vi kaller palestinere, majoriteten av de er nok folk som har kommet dit fordi jødene har skaffet dem en levevei også. Og engelskmennene innførte kvoter, det er vel allerede sagt. Og den setningen der kan vi jo lese. Det er sannsynlig at de fleste palestinere etterkommer etter arabere som innvandret illegalt i mandatperioden. Og det var en beskjeden palestinsk ubefolkning. Ja. Der står det at den beste forklaring på den rapide veksten av palestinere vel er illegal immigrasjon da. Og så noen ord om FN også. Noe av det som jeg husker mest, jeg husker 1967-krigen, og noe av det som gjorde veldig inntrykk på meg, det er jo dem jeg er der, det er 50 år siden. U Thant var da generalsekretær i FN, og så sa Nasser at, og da hadde de plassert FN-soldater der, som en buffer mellom Egypt og Israel. Og så krevde Nasser at disse FN-soldatene skulle ut, og U Thant, som da var generalsekretær i FN, han ordnet det på 72 timer. På 3 dager så fantes ingen buffersoner lenger, Så jeg har sagt til meg selv senere at da sa det internasjonale samfunnet til araberne, vær så god, forsyn dere. For da lå veien rett frem. En annen ting som også skjedde med FN, at FN forandret seg fra 1973, det skriver Torkel Åmland i boken sin. Han har jo en liten fin bok om FN. Fordi disse landene der som tilhørte den alliansefri bevegelse, alle disse landene som fikk sin egen selvstendighet
efter andra världskrig. De slog sig samman och de utgjorde flertalet då i FN. Och det var slik att de hade gärna en samling dagen för huvudförsamlingen, så huvudförsamlingen bara vetog det då som dessa hade vetat dagen för. Och de arabiska och muslimska länderna, de utgjorde då en del av den alliansfri bevegelse. Och då blev allt satt på huvudet att det var palestinerna som var offren. Ja, det bildet där också. Alltså i krigen i 1948 så erobret Egypt Gaza, den gröna fältet där, och så erobret Jordan. Men då var det ingen som snackade om ockupation. Och detta område skulle egentligen vara fullt judisk, 100% judisk. Ja, jag tar med det där. Det är något som är besynnerligt. FN har en organisation för flyktingar. Men de har en egen organisation för palestinska flyktingar. Så de ska alltså behandlas som ett särtillfälle. Och det blev upprättat i 1949 och driver skolor och också sjukhus. De har 30 000 ansatte. Och det är inte en av de ansatte där som kämpar för att flyktingesituationen ska lösas. De mister jobb och pension. Men det värsta är att de har fått då miljarder av kronor. Och de definierar flykting helt annorledes än alla andra flyktingar på jorden. Och när dessa flyktingarna får efterkommare så definieras de också som flyktingar med rätt pengar. Och vi i Norge, vi har väl då i löpet av alltså där 50 mer blir det nästan över 60 år med UNRWA. Vi har väl då gett ja, någon i alla fall många hundra miljoner, någon miljarder. Och USA har väl gett enormt med pengar. Och nu är det någon år sedan jag såg efter. Jag rakte inte nå, men jag kunde inte finna att arabiska oljemiljardärer, stater, gav 5 öre till UNRWA. Så var eventuellt oljeboykotten i 1976 och vad den västliga världen då gav araberna inrömmelser, det känner jag inte till, men Berg är väl lite inne, Holgen Berg är väl lite inne på det boka sig. Ja. Det är väl ett exempel som kanske har varit nämnt här tidigare dessa dagarna. Alltså det är UNESCO då som vedtog en resolution i december 2016 rätt för Obama skulle sluta eller gå av. Så Obama-administrationen var enig i det, som då säger att Jerusalem och tempelöjden inte har någon förbindelse med judisk historia. Och en sån organisation är alltså då världsledande. Det är inte sannhet i det helt tatt. Det är det stick motsatte. Och jag har inte nog bakgrundskunskap till att säga något om det, men jag tror att Hillary Clinton hade fortsatt i samma spår. Ja, och det är inte möjligt att förstå denna konflikten utan att ta med islam och Koran. Här ser du det arabisk-muslimske standpunkt, nej till fred, nej till förhandlingar, nej till att anerkänna. Det borde ju väcka upp, jag hoppas i utrikesminister och statsminister i alla västliga land, att de skönner, lägger samman två och två och får fyra och inte något annat.
Ja, islams rolle tror jeg sterkt undervurdert i media. Muhammed utryddet jødene i Mekka, det, jeg husker ikke akkurat hva den stammen og det angrepet, men det har et sånt eget navn som går igjen. Og Koranen sier at dette var Allahs vilje, men også at det er Allahs vilje, altså det gjelder i dag. Og i arabiske islamske land tillates kun islam. Alle andre religioner kalles vantro, og den skal bekjempes. Og der står det, det er veldig alvorlig, det understrekes ikke, det står at de har rett til å utrydde. Men i tillegg til rett, så har de plikt. Så den dagen de er i majoritet, så kan det hende at de begynner å praktisere plikten. Det kan ikke være en jøde på muslimsk jord. Og muslimer skal bekjempe jøder heter dommens dag. Og da kan du tenke deg, hvordan er det mulig å ha fredsdrøftinger? Ja. Islam syr på jøder, det. Den er i Koran, men den er jo i hele tradisjonen, da. Hjemmene, skolevesene, på kaféene, på gata, overalt. Jøder er deres fiende nummer én. Og de gir jøder skylda for alt det onde i verden. Og jøder betraktes som aper og svin, det vil si de er ikke mennesker. Og islam vil aldri tillate at jøder får en egen stat. Heller ikke at jøder får tempelplassen. Det er vel kanskje noen av dere som ikke kjenner det bildet der. Stormuftien av Jerusalem, han var altså den øverste muslimske leder i Palestina. Under krigen var han hos Hitler. De to stimulerte hverandre. Muftien, han skulle lære av Hitler masseutryddelse. Så noen av meg kunne bli skremt av noe slikt. Ok, her har vi også fakta. Palestina tilhører islam til evig tid. Al-Aqsa-moskeen, den må bevares ren, det vil si den er kun islamsk. Og det er ingen mulighet for å akseptere en form for fredsavtale når staten Israels ødeleggelse er hovedtema. Ja, det blir kanskje litt repetisjon. Jeg sier her at Midtøsten-konflikten er ikke et politisk problem. Og derfor kommer man aldri til målet med politiske løsninger. Altså politikere, de ser etter politiske løsninger. Denne konflikten her er på et helt annet nivå. Den er religiøs, og så langt jeg har skrevet, er uløselig. Det eneste vi kristne kan gjøre må være å be. Er det mulig å forhandle med en part som ønsker å utrydde deg? Det tvinges altså Israel til, og så statsapparatene bortover, de tror at det da er mulig. Ja. Jeg må ha med han også. Hver gang jeg går gjennom en sikkerhetskontroll på en flyplass eller sånn, så dukker han opp. Og så sier jeg til meg selv, han fikk fredsprisen. I all verden, hvor dum kan Ola Nordmann være, sier jeg. Han er moderne terrorismes far og grunnlegger. Og så lønner vi han med fredsprisen. Han gjorde seg selv kjemperik.
Han fikk Nobelprisen. Et eksempel på hva Nobelprisen førte til. Jeg husker jeg leste nøye akkurat når det var aktuelt. President Clinton, Yasser Arafat, prins Bandar, han var da representant, ambassadør for Saudi-Arabia i USA, og så Barack som var statsminister i Israel. Og Barack ga dem 95% av Vestbredden. Han ga dem hele Gaza. Han sa at de kunne få hovedstad i Øst-Jerusalem. Hele tempelplassen, pluss 200 milliarder kroner. Jeg har ikke fått med meg om det eventuelt er 200 milliarder dollar, men der står det 200 milliarder kroner til flyktningene. Og Yasser Arafat sa nei, og han Bandar, han ble helt rasende. Du kommer aldri til å få noe bedre tilbud, sa han. Men han dro hjem, og så startet en andre intifada, når han da hadde det tilbudet der. Og det må vi, håper å si, våre politikere må forstå den andre siden. Og så gikk det ikke lang tid før den internasjonale opinionen igjen var på deres side. Da tror jeg jeg gir meg, Gordon. Takk skal du ha, Kjell. Kjell har gitt oss en grundig innføring i det som er bakgrunnen for konflikten i Midtøsten. Og vi vet at denne situasjonen som vi i dag er vitne til, er det som profeten sier, de delte mitt land, og de kastet lodd om mitt folk. Derfor skal Herren samle de i Josafats dal, og Gud skal holde rett og gang med hedninger nasjoner. Så situasjonen, den ser vi. Vi trenger virkelig å rope til Gud når det gjelder situasjonen nede i Midtøsten. Men samtidig så ser vi igjen og igjen, og jeg har jo vært mange ganger der nede og treffet mye mennesker, både arabiske og messianske pastere. Og en av de arabiske, han sa det veldig slående, for hver araber som møter Jesus, da skjer det noe sånn. Ja, hva er det som skjer? Jo, når Guds kjærlighet får fylle en arabers hjerte, så får han kjærlighet til jødene. Og da forsvinner også dette utrolige hatet. Så redningen i Midtøsten, sa den arabiske pastoren, det er at mange araber må oppleve Jesus. Så hatet kan bli mindre. Og vi vet den eneste som kan gjøre noe med dette, det var han som hang på det midterste korset, og gav sitt liv for all verden. Han er den eneste som kan skape fred i Midtøsten. Så denne freden, den skal det skje en dag, og det kan vi virkelig glede oss over. Vil dere musikere komme frem?